Ah, så hyggelig. Det er så koselig. Og det er koselig å få respons fra et så fint publikum. Veldig, veldig hyggelig ja. Med respons. Jeg må innrømme, jeg har fått litt dårlig respons hjemme om dagen. Altså i leiligheten min. Sier du det? Ja, du vet. Er det alvorlig, eller? Nei, nei, det er ikke alvorlig. Det er dårlig respons hjemme? Nei, men det er det at jeg er jo veldig glad i å synge ja. Når jeg er hjemme. Og jeg synger når jeg liksom gjør ting, og lager mat og sånn fine. Bare tøysesang. Ja, men hva synger du? Nei, jeg synger for eksempel om at jeg lager lasagne. Da, eller om at jeg vasker opp og så videre oh, ja. Ja, og det er det min kjæreste da, jeg synes det er ganske irriterende ja. Har reagert litt på det har bedt meg slutte med det mm. Så i går morges mandag 07.12 ja. Så bestemte jeg meg for å se hvor mange sanger jeg kunne få inn før jeg dro på jobben som irriterte henne oi ja, så dette har jeg filmet helt selv dette er hjemme hos meg mm. Klokka er 06:15 på mandag Mandag i dag Alle små barn de ligger og sover Slutt Ingen kan være med meg på jobb Slutt Sager Hadde vært for fire i går Ingenting i kjøleskapet Bare litt purre og pesto. Multivitamin. Godt i magen min. Multivitamin. Jeg snakker multivitamin. Her må du ha inn. Og du spørs om jeg rikker å ta meg en dusj. For klokka har blitt min. Skal du gå nå? Jeg skal gå snart. Jeg skal dusje først. Og dusje først. For det må man alltid gjøre. Det er med andre ord det jeg har gjort siden sist. Ja, så bra. Irritert kjæresten min.